Dette er faktisk jævlig krise. Jeg skulle egentlig filme hele økten i dag. Og så skulle jeg på kamera nå. Og så står det at det nesten er tom for strøm. Hva faen gjør jeg da? Jeg skulle jo filme hele økten. Okay, det var ikke planlagt at den skulle gå tom for batteri. Men jeg har en plan B. Jeg tok kamerastativet her, og så får jeg bare filme telefonen. Det eneste som var drit var at Robin hadde en sånn ledning til mikrofonen. Men når jeg koblet den i mikrofonen, så funket ikke lyden til mikrofonen. Så da var jeg sånn, jeg vet ikke om det bare denne ledningen som var litt dårlig, siden den skulle inn i iPhone. Så jeg tør ikke å filme og ikke få noe lyd, så jeg får bare filme og så får jeg kjøre voiceover eller noe sånt. Men vi må holde streaken oppe, så i dag jobbet livet litt imot oss, men vi finner en løsning uansett da. Ok, nå skal vi gjøre første øvelse, nei, andre øvelse min er flex incline. Og Robin, når livet gir deg sitroner, da sitter du ned og syter og klager og gjør ingenting med det. Hei, du lager sitronjus? Du kan jo egentlig bare, ja, du kan gjøre noe annet med sitroner. Du kan spise dem. Kanskje, nei. Jeg tror det er greit at du ikke sier noe. Ja, men da, vi skal gjøre den flexing-klein der. Robin sa den var jævlig tung, så da får vi se hvordan det der går. Ok, da får vi se. Robin sa den var jævlig tung, så nå er jeg spent. Jeg håper jeg klarer 6 reps da. Nå er vi 4 20'ere på totalt, så 2 på hver side. Vi ser. Fy faen, 6 av 10, 6. Ja, det var det jeg sa. Det var jævlig, det var bra kålen, skulle jeg si. Jeg må si 6. Helvete. Det var noe for. Ja, men, en failure på den. Kjentes annerledes enn en failure på den andre. Jeg vet ikke, det var bare, jeg håper på å dø. Ja, jeg føler når du ligger, så er det sånn. Ja. Når du sitter, det er litt så skjent. Ja, enig. Jeg vet ikke om det er noe nok vekt ligger over deg. Det er faen ikke godt å si, men. Ja, det er bare å grinde derfra, da. Fuck off! Det var sykt. Åh! Han blir lettere for den. Det er 4. Ja. Thank you.
Da var økten ferdig, og det der var en skikkelig dårlig økt. Det der var bare en av de øktene du måtte gjennomføre. Prøve så godt du kan å pushe til null reserve og gjøre det du kan. Jeg vet ikke om jeg skal ta voiceover, eller om jeg skal bare poste klippene raw, eller hva jeg skal gjøre, men det tok jo en liten vending siden ikke kamera funket, og alt var ikke som planlagt da, men ja, nå skal jeg egentlig bare hjem, spise siste mål til å legge meg, for det jeg trenger nå, jeg trenger å komme tilbake inn til rutine. Den helgen med sykdom har bare kastet meg helt av. Rutinen har blitt annerledes, sånn at jeg har lagt meg klokken 12, kanskje ikke sovnet før klokken 2, sovet til 10, jeg har klart å sove mye lenger enn jeg pleier. Jeg pleier å våkne meg selv klokken 7-8, stå opp og gjøre morgenkardioen, gå på jobb med coaching og bli ferdig med coaching og YouTube-redigeringen tidlig. Nå har jo alt blitt forsøvet, jeg har vært mye mindre produktiv når jeg jobbet. Sånn, så det blir deilig nå bare komme seg tilbake inn i rutinen, sånn. Til og med jeg faller av rutinen. Nå har jeg hatt denne rutinen her i siden januar, da, så nå er vi i september, så det måtte bare litt sykdom til, men når du faller av, henter du inn igjen, kommer det tilbake igjen så fort som mulig. Men vet du hva? Dette er ikke noe sånn klaging eller syting eller noen ting. Dette er bare sånn, forteller hvordan ting står til siden dere er jo med meg på denne 30-dagers reisen, men jeg er sliten. Det er selvfølgelig, siden jeg var syk og sånn, så har jeg det tatt litt på, men også sånn, jeg har hatt mye å gjøre, YouTube-en og sånn har vært kjempegøy, men også er det bare, det er så mye tankekjør og så mye tanker å ta stilling til, og liksom, det er slitsomt. Jeg er litt sånn, Nå trenger jeg bare en liten pause fra mitt eget hode, og bare få en liten sånn, sånt. Men det skal ikke alltid være lett, og noen ganger har man samtaler med seg selv i hodet, sant, og liksom lurer på, hva skal jeg gjøre, hvordan bør jeg gjøre ting, hva er det beste her for alle, men det er vanskelig det der, men uansett da, det gøye har vært, denne YouTube-reisen har vært sinnssykt gøy så langt, og nå, som jeg sa, nå kommer vi tilbake inn til rutinene, vi fikk gjennomført økten i dag. Ikke den beste økten, men we are back, og følte meg mye bedre i dag. Jeg var mye mindre sliten i kroppen, for i går var jeg, da var jeg ubrukelig. Men ja, så da folkens, kom igjen, kjøre, snakkes vi der. Ok, da folkens, hjemme, spiser dagens siste måltid nå, og så bare kommer jeg rett i seng. Jeg tror jeg kommer til å sove godt i natt. Kjenner jeg, nå trenger jeg den søvnen. Og så igjen, jeg må bare beklage for at denne videoen ble ikke så planlagt. Oppriktig, helt ærlig, jeg var sånn, skal jeg bare drite og laste opp i dag? Men jeg sa, nei, vi skal klare dette. Vi fant en løsning, og selv om det ikke ble det beste utfallet, så ble økt noe. Så får vi heller ta en mic'd up økt en annen gang. Så kommer det senere, men ja, nå. Jeg vil bare si tusen takk for siden, tusen takk for dere som følger med på. Det har vært utrolig gøy så langt. Snakkes vi i morgen neste video.